Nei. Det. Ikke hjelp! Fy faen! I var sygt bange for klovn eller noget. Han er altså verdens sødeste. Ja, det ser jeg. Jeg er ikke så slemt, som jeg ser ud. Nej. Kom igjen. Drep madrassen! Ta madrassen! Å, fy faen. Kom igjen, Grete! Får den ikke igjen, da!